Modum kommune I Buskerud skal finne formelen til den gode skolen ved hjelp av forskningsmidler fra EUs forsknings- og innovasjonsprogram Horisont 2020. Forskning viser at tidlig innsats viktig I helsefremmende og forebyggende arbeid. Satsing på sosial og emosjonell kompetanse blant skolebarn gir økt trivsel og forebygger psykiske plager. Målet å utvikle en metode som gjør at flere barn opplever mestring og trivsel, både på skolen og I livet videre. For å nevne noe så får vi tilgang til ledende forskere I Europa. Vi får muligheten til å være med og teste og også utvikle program som basert på nyere forskning og studier. Vi får muligheten til å samarbeide med eksterne. I praksis får man da både veiledning på utviklingsarbeid som man vanligvis måtte ha funnet ut av på egen hånd, men man får også muligheten til å stifte nye bekjentskap som gjør at man kan samarbeide videre også I fremtiden. Og så selvfølgelig så får vi jo et utbytte av selve prosjektet. Det skal jo gi oss redskap og muligheten til å styrke skolen enda mer I fremtiden. Jeg har noen tips. For det første, få fylkeskommunen og Norges forskningsråd med på laget. De kan hjelpe til å ha fokus på de behov og mål man trenger I søknaden. Ellers det viktig med å ha politisk forankring før man begynner prosessen med å velge I de forskjellige EU-programmene. I tillegg til politisk forankring så det viktig å ha forankring nedenfra. At dette noe som man uansett skal drive med, og noe som man har behov for å drive med. I vårt tilfelle livsmestring og sosial kompetanse. Og så vil jeg si, ikke tenk dette for stort for oss. Vær engasjert og tenk at dette det kan vi få til. I BOOST-prosjektet skal fylkeskommunen løfte fram resultater av forskningen og funn og synliggjøre de innovative løsningene. Målgruppene det politiske nivået på kommunalt, regionalt og nasjonalt nivå I prosjektpartnerlandene. Fylkeskommunen eier de videregående skolene, så resultater og løsninger viktig for skoleutvikling videre I Viken. EUs forsknings- og innovasjonsprogram Horisont 2020 opptatt av at forskning og innovasjon skal løse samfunnsutfordringer. For å få til dette må samfunnsaktørene involveres. I mange utlysninger krever derfor EU at offentlige aktører skal være med I prosjektene. EU-prosjekter gir nye perspektiver og muligheter til å bli en mer innovativ offentlig aktør. Vi I Forskningsrådet står klare til å bistå offentlige aktører slik at de når opp I konkurransen om EU-midler.